rundt et hjørne. Dit kan vi gå i lag. Der begynner Bing på en ny dag. Æsj, han er blaut. Han er blaut. Da vil jeg ikke ete han. Bing! Men hva om jeg drikker bananen? Tulleflopp! Du kan ikke drikke bananer! Kan en ikke drikke banan? Brenda! Blenderen Brenda! Verdens beste hurtigmikser! Den beste Brenda! Er det tid for smoothie? Ja! La oss lage smoothie! Kan jeg sette på toppfart? Ja! Alt vi må gjøre er å trykke bananen ned i bollen. Fylle bollen med mjølk. Blande det sammen på lav fart. Og så... Toppfart! Ja, visst! Han bæsjer! Nam! Mjølk nå? Jep. Å nei! Jeg søler på gulvet! Fort! Jeg klarte det! Bananen? Jep. Mjølk? Jep. Kan jeg sette på topp for nå? La fart for alle klumpene ut. Vet du hva som skjer om det er klumpete? Da sier Brenda... Greit. Bing klar? Jep. Flopp klar? Jep. Go! Flopp! Ja? Flopp! Skuggen min vil leke! Se! Han for! For han? Hvor? Jeg skal finne han! Ja vel! Aha! Jeg fant han! Aha! Han for igjen! Hva om begge to går for å finne han? Ha! Tok deg! Ikke la han stikke av igjen da. Sjå, Flopp! Her er min skugge. Og der er din. Han hermer etter meg! Skugger er veldig flinke til å herme. Hallo, vesle skugge. Ikke så liten nå. Nå er min også stor. Min krymper. Jeg også krymper. Da. Di! Vi leker noe annet! Ja! Vi kan leke skuggesis. Ja! Er du monsteret? Ja! Du må jage etter meg og hoppe på skuggen min. Jeg skal ta skuggen din. Du klarer ikke å ta meg, skuggemonster! Nå skjer meg! Jeg har nett laget en gulrotskive til deg. Gulrotskive? Det er så fint vær i dag. Jeg tenkte vi kunne ta med maten i parken og ha en piknik om du vil. Ja, vi skal ha piknik! Jep! Vi må legge brødskivene i matboksene våre. Yippie! Kan jeg ta med hoppende swashboksa mi? Ja da. Så, jeg legger gulrotskiva di oppi her, jeg. Ja! Og så legger jeg tomatskiva mi... Oppi her. Greit. Nå trenger vi noe å bære maten vår til parken med. Trille! Ja, visst. Vi må finne frem Trille. Hallo, Trille. Og her er piknikteppet vårt. Kan jeg legge deg, Trille? Ja da. Vær så god, Bing. Takk skal du ha. Nå skal du i trilleteppet. Greit.
klar? Helt klar! Bra! Stopp en halv. Bing, jeg tror vi har glemt noe. Brødskivene! Så klart! Brødskivene! Det var deg vi hadde glemt. Det er fremdeles en her flopp. Ja, visst. Det må ligge trille brødskiver. Nam, nam, nam. Greit. Nå har vi et piknikteppe. Jep. Og gode brødskiver. Jep. Nå går vi! Vosj! Kan jeg spille på telefonen din, flott? Ja. Takk. Hva har du lyst til å spille? Hoppet i sitt salatspill. Hallo! Hallo! Send dere til salaten, Flopp! Hallo, salaten! Du må være nærmere, Flopp, og snakke her! Det var nære på. Du må være forsiktig med telefonen, Bing. Ok, unnskyld. Send dere til salaten, da. Hallo, salaten! Vær så god. Kom og si hei til Killingure. Vi må si hei til Brølebøtta. Du, Bing, skal vi ta med vasken opp? Jeg og salaten vil leke med Hoppetid. Greit, men husk på, ingen svushing med telefonen. Tøyseflopp, det er bare jeg og Hoppetid som svusher. Okay. Se hallo til salaten, Hoppetid. Se hallo til salaten, Hoppetid. Hallo, salaten. Hallo, salaten. Kom igjen, Hoppetid. Kom igjen, salaten. Kom igjen, Hoppetid. Kom igjen, salaten! Svoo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 o
Se da! En hund! Ah, hallo, hund. Kom tilbake, hunden! Der er han! Oh, vent nå litt, Bing. Vi vet ikke om denne hunden er snill enda. Noen hunder kan bite av og til. Men han har ballen min. Jep, du vil få han tilbake. Vi må bare bli venn med han, så finner vi det ut. Hvordan? Hva om jeg blir venn med han først, så kan du herme etter meg. Greit. Først må du holde fram handa di, sånn at hunden kan lukte på deg. Han slikker på deg. Se, han logrer med halen sin. Det betyr at han er glad. Sånn, kom og bli venn med han du også. Sånn, ja. Hold ut handa di. Han lukter på meg, Flopp. Det kittler. Det er sånn hunder viser at jeg liker deg. Han synes at jeg smaker godt. Kan jeg klappe han nå, Flopp? Ja, forsiktig. Så mjuk han er. Ja. Hva heter han? Det vet jeg ikke. Jeg skal se. Nei, ikke noe navneskilt. Har noen mistet han? Kanskje. Jeg ser ingen som leter etter han. Kan vi beholde han? Vel, nei. Men vi kan passe på til eieren kommer tilbake. Han har også lyst til å leke med ballen. Ja. Æsj, han er grisete. Det gjør ikke noe. Vi kan vaske hendene våre etterpå. Bra tatt imot hunden. Det er noe på tusjene mine. Du fant en ballong. Dumme Flopp. Det er ikke en ballong. Ballonger er store. Ja da, men ballonger er små i byrjinga. Det trengs litt før han blir større.
ikke. Se her. App, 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 app. Først trenger han en knute. Der flyr han. Hvor var det av han? Ballong! Kan du blåse han opp så jeg kan leke med han? Ja da. Men da må du vente så jeg får knyte knuten, sånn at han ikke blir liten nok. Han sier hallo. Hva med et fjes? Du. For et fint smil. Hallo. Hallo, ballong. Han snakker til meg. Vær varsom. Tenk om han sier pop. Men ballong liker det. Doink, po. Doink, doink. Til å kjevle han ut. Jeg kan gjøre det. Greit det. Bra. Nå må vi bare kutte deigen i kaninformer. Steike deg i ovnen, og så kan vi pynte deg. Og så eter deg opp! Njam, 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 njam. Vær så god. Takk skal du ha. Den der er til Lolo. Denne her er til meg. Og denne her er til Kalle. Gjett hva dette her er da. Det er ikke en pepperkanin, er det det? Nei. Det er en pepperflopkake. Den er til deg. Tusen takk, Bing. Greit. Nå skal pepperkaninkakene steike i den varme steikeovnen. Pass deg, Bing. Steike pepperkaniner. Njam, njam. Kan jeg ordne kyllingure, Flopp? Ja da. Du vrir han sånn. Kylling til minutter, og så ringer han. Og da vet vi at pepperkaninene er ferdigstekte. Er det ferdig nå? Ikke enda. Du må vri han rundt hit. Enda til hoppet i svorsbøker. Vær så snill. Jeg vil høre fortelling. Greit. Bøker liker ikke å bade. Så jeg heller henne for deg her borte. Hoppet i svosj og månepasseren. Jippi! Hoppet i svosj! Hoppet i svosj slapp av i hengekøya si da han hørte... Gråt! Han hørte gråt! Hoppet i gjespa. Hoppet i liker å sove. Hvem er det som gret? Tenkte hoppet i svosj. Hvem er det som trenger hjelp? Han tror at det er stjerna som gret. Han må flyge til stjerna. Ja, det gjør han. Upps. Det traff nesten hoppet i. Så, hoppet i klatret ut av hengekøya. Han strekte seg og ropte. Hoppet i svosj! Upps. Nå ble det masse plasking her, og bøker liker ikke å bade, Bing. Nå må vi hoppe opp før hoppet i svosja seg til stjerna. Det er ringningstjerna min! Han skal svosje! Han er sånn! Men hoppet i trenger vel kappa si for å svosje? Hoppet i svosj! Greit. Nå må vi tørke deg. Tjukke, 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 tj